Ok, da prøver vi å se om det virker. Nå gjør det det. Hvis du venter på NRK FlippFlipp, vær så snill, motta. Motta data. Jeg bare snakker litt nå, fordi at jeg vet ikke om den er på. Hvis den er på, så er jo det strålende, men jeg er ikke sikker. Står det det? Står det at vi gikk live nå? Åh, jeg har heller ikke noen bilder hos meg. Er vi live? Perfekt. Ok, der. Endelig, folkens. Der. Fikk vi fiksa problemet, nå er vi live. Endelig, velkommen til en ny Ragnarok-stream. Jeg beklager at den er litt sein. Men vi fikk noe problem med det at det er fra en ny PC. Dere vet, masse sånne avanserte greier. Ok, men velkommen alle sammen til en ny Ragnarok-stream. Yes, det er fredag, klokken er 3, og vi er ikke i de vanlige NRK-studiene. Vi er i Hamar. Vi er på The Gathering i Hamar, i et stort vikingskip som er snudd på hodet. Her sitter vi 5000 over 5000 mennesker og gamer på svære hyller og maskiner. Og det er så sinnssykt. Sinnssykt. Jeg vet ikke, har dere hørt om The Gathering, folkens? Jeg håper dere har hørt om The Gathering. Hvis det er noen som er på The Gathering, så skriv det i chatten. Det har vært utrolig gøy å se om det er noen som er bare min feil. Ja, takk, Embla. Takk. Ok, greit. Men jeg kan legge det på min kappe. Greit. Jeg kan ta på meg skylden. Veldig hyggelig at alle sammen er her på streamen, selv om det ikke er en helt vanlig stream. Men ja, ja. Vi er i hvert fall live nå, endelig. Vi sitter her med mange forskjellige YouTubere også. Er vi saglige? Så er vi saglige. Vil dere komme og si hei til alle sammen? Yo, gutta mine. Ok. Så sitter her svære rekker med folk og spiller sammen. Og i dag, som de andre streamene, så skal vi også trekke ut nye landslagsspillere til det norske landslaget i Ragnarok. Vi skal ikke trekke ut to spillere, vi skal trekke ut tre spillere denne gangen. Vi skal ha to store kamper, ettersom jeg ikke har med meg en gjest i dag. Siden det er en litt annerledes stream, ikke sant? Siden jeg ikke har med meg noen gjest, så skal jeg ikke ha noen kamp mot den gjesten, og dermed på en straff. Det blir ikke noe sånn, men det blir to store kamper, hvor vi skal trekke ut to landslagsspillere i Ragnarok. Så yes. Du er på TG, hva er det stedet? Utrolig, utrolig kult. Jeg er der, Arne sier at han er der. Utrolig fett. Å, la oss, Simonsson. Kan du ikke spille Fortnite? Er det som spør? Nei, nå skal vi spille Ragnarok. Ragnarok er mye bedre enn Fortnite. Se Bios i Tyra. Moro. Ok, så vi skal ha to store kamper, og så skal vi også trekke ut en spiller som har gjort bra den siste uka på Ragnarok-serveren. Så det blir spennende. Skal vi se, jeg har sånne her mange t-skjorter, altså kjempemange Ragnarok-t-skjorter. Så hvis dere har lyst på en Ragnarok-t-skjorter, folkens, så kan dere komme hit og få en. Det er bare å komme hit og så ta med dere en Ragnarok-t-skjorte. Det er utrolig kult, vi sitter på rad 56. CT 70, så hvis dere har lyst til å joine, så er det bare å gjøre det. Som vil si ingen straff til deg. Ja, ikke sant? Det er en litt bummer, Embla. Sorry, sorry about that. Og du roper om Arne. Skal vi rope Arne? Nei? Nei? Ok. Jeg ropte sånn litt. Det er bare bilder av Emva. Hæ? Det er bare bilder av Emil? Hæ? Ok. Ja, men jeg har ikke med meg noen gjest nå. Det er bare bildet av meg, for det er bare meg denne gangen der. Men hvis dere kommer til plassen med folkens CT, eller rad 56, CT 70, så kan dere få en Ragnarok-t-skjorte og møte oss. Yes! Ok, så vi skal ha de to kampene. Kommer hente en flott emble. Vi skal spille de to kampene og trekke ut to spillere. Den første kampen, da skal vi trekke ut en spiller som har best, eller som har flest hits på utpost og tårn. Og den andre kampen skal vi finne ut av hvem som har best KD, eller antall kills da, for vi har en statistikk som viser antall kills. Og så skal jeg se litt på om jeg klarer å regne til en slags kode ut fra det da. Bro, ikke rop til vedmikken. Ja, ikke sant? Ja, greit. Jeg skal ikke rope. Da får dere så vondt i headsetet alle sammen. Så yes, første kampen basert på hits, andre kampen basert på kills. Ok, jeg håper dere er klare for det. Så vi kan stikke inn i Ragnarok, folkens, hvis vi går inn på kompasset. Og IP-en er ragnarok.nrksuper.no. Så join der. Se, NRK skriver Arne i chatten, nice. De får rope det i stedet for meg. Ok, vi går inn i Ragnarok, folkens, og så ser vi om det er noen folk her. Ikke like mange som vanlig. Oi, se hvor mange som skriver Arne i chatten nå. Sykt gøy, alle sammen i chatten på YouTube også. Please skriv Arne. Det har vært så gøy. Ok, fly. Jeg kan fly litt rundt her. For nå skal vi bare sette i gang med den første kampen, tenkte jeg. Det blir ikke, som sagt, det blir ikke en kamp hvor vi skal ha en straff, men det blir bare to kamper hvor vi skal trekke to spillere til. Jeg skal ha spekt dette. Yes.
Jeg skal spectate, folkens, så jeg kommer ikke til å spille. Men jeg kommer til å fly rundt og se på dere, da. Og følge med. Se hvor mange som skriver Arne. Du skal neste år. Kult, Håkon. Kult. Blir det ikke bildekonkurranse? Nei, det blir ikke bildekonkurranse, dessverre. Men i stedet for bildekonkurranse, så er det sånn at dere kan komme hit til plassen min på rad 56, CT70, så kan dere få en sånn regnerektør. Det er veldig mange her som dere kan få hvis dere kommer hit og tar en. Åh, nå joiner vi her. Skal du ha en? Saglund og Sem skal ha. Nice. Jeg forventer at dere tar den på og bruker dem resten av TG. Hæ? Ja, ikke sant? Han kan jo få den. Ja, Kasper blir sikkert utrolig glad for den. Arne, what does Arne mean? Ja, det er faktisk et godt spørsmål. Det er mange sånne myter om hva Arne betyr. Men det er sånn, det er noen som sier at det var noen som hadde glemt en madrass eller noe, og så skulle rope på kompisen sin som het Arne. Og så ropte de på Arne da, gjennom hele TG og bare ropte på Arne. Og så var det flere folk som joinet, og så har de holdt på sånn i 20 år. Så det er på en måte myten om Arne da. Så har det bare blitt en greie, at man roper Arne plutselig, og så joiner folk. Jeg kan gå inn i spectator-modus og vise dere banen vi skal spille på. Yes. Når kommer bildet bort? Hva mener du? Kan dere skrive til Espen at man refresher chatten, eller refresher streamen? Fordi, jeg tror ikke han har gjort det. Ok. Her har vi basene. De ser sånn her ut. Vi har blå base, vi har rød base, vi har grønn base, og vi har gul base. De ser helt like ut, så jeg skal vise hvordan de ser ut inni her. Blå base. Her kan vi se et hus, og inni her er utposten. Utposten har 50 liv, så hvis du slår på den 50 ganger, så vil den knuses. Og tårnet har 20 liv. Der er det. Her er tårnet. Kan dere se hvordan de ser ut? Så spawner dere her. Så skal dere gå ut og kjempe mot de andre. Dere vet hvordan Ragnarok virker. Jeg tror ganske mange av dere vet hvordan det virker. Og to sjammer virker som vanlig. Så hvis dere går opp... Har vi fortsatt i opp hjørnet? Jeg vet ikke, men kanskje. Kan noen sjekke det for meg? Ja, ok. Hvis dere går inn på nrksuper.no/Ragnarok... Eller det er to sjammer, Ragnarok. Ja, ok. nrksuper.no/Ragnarok, så vil to sammen ligge der. Men er den i i-en, folkens? Hvis noen kan gå opp i i-en der og sjekke for meg. Hæ? Det er link opp i hjørnet. Ok, nice. Da er det link opp i hjørnet. Så da kan jeg trykke på linken, eller i-en opp i hjørnet der, og trykke på to sammen. Og så kan dere trykke på pilene der. Det er sånne piler, det kommer opp et kart. Det kommer opp sånne piler, så kan dere trykke på pilene for å flytte på to sammen. Jeg er klar for å starte. Ok, da fikk vi se om å kjøre 60 sekunder til vi starter. Nice. La meg en t-skjorte, nice. Sitter og tar med en til meg. Sitter og tar med en til meg. Skal vi gjøre det, Emla? Ta med en til Bergen til deg? Det var så gøy. Ok, nå starter vi om 40 sekunder, folkens. Jeg håper dere er klare. Pengespån i midten her. Pengespån på kanten der. Og pengespån der borte. Så... Det virker som vanlig, selv om det er på The Gathering. Og jeg beklager at mikrofonen ikke er det beste som finnes. Men det er fordi det er så masse bråk i bakgrunnen. Og da er det bedre å ha en headset-mikrofon, så dere ikke hører alt den bakgrunnslyden. Så, yes. Der kan dere se linken i chatten også. Nice. Men linken er også oppe i i-en i hjørnet der. Ok, hvor lenge er det til vi starter? 10 sekunder, 9, 8, 7. Ok, let's go. Er dere klare, folkens? Ja, men greit. Ja. Greit, jeg skal gjøre det, jeg skal gjøre det. Spillet er i gang! Ok, skal vi se. Da følger vi med på grønt lag først. Ok, skal vi se om vi finner noe navn som jeg kjenner igjen her da. Vi ser mange flotte grønne navn i hvert fall. Det er ingen jeg kjenner igjen forløpig. Det er sikkert noen jeg må bare følge med på statsa og sånn. For å se. Se hvor mange som møtes i midten her nå. Det er så utrolig morsomt å se på helt i starten, for alle løper liksom mot midten, ikke sant? Fordi at pengene er der. Og da blir det så utrolig mange farger og utrolig mange folk som møtes her. Så, så det er gøy. Det er gøy å se, så blir det så store kamper her, altså. Hvis vi går ned og ser på actionen, så hører vi litt lyder også. Det er morsomt å høre, vet du. Der har vi piledriver 0. Han har hørt mye om. Han er en flink spiller. Er vi grønt mot blått? Klarer du det? Skal vi se.
Nei, ok, Emla. Greit, greit. Jeg skal ta med t-skjorte. Greit. Her har vi fortsatt grønt lag mot... Oi! Thomas klarer å ta ut den ene fra grønt lag i hvert fall. Klarer han å ta ut den andre også. Det er jo utrolig imponerende i så fall. Snyt Ulf prøver å ta ut Thomas. Oi, Thomas dropper sverdet sitt. Også. Og en fra gul, It's Reap kommer. Åh, It's Reap er jo flink spiller. Han er jo kjempeflink. Så han kan det spillet her. Han kommer til å gjøre det greit. Åh, de spiller ping-pong med den grønne spilleren. Nice. Der er den ferdig. Jeg tror det er masse som skjer allerede i midten her. Det er morsomt å se. Nå hørte jeg to sammer også slående. Og folkens, gå opp i linken i hjørnet der. Og trykk på pilen, eller og trykk på linken til Torshammer. Trykk på pilene for å flytte til Torshammer. Skal vi se, hvor vil vi ha Torshammer nå? Nå er den, jeg tror den er på gul, nei. Jeg tror den er på blå base. Hvis vi prøver å få den til gul da, kan vi si. Bare for å få flyttet på den litt, og se om det virker. Prøv å flytte Torshammer til gul, folkens. Det har vært gøy. Her har vi Tai også. Hun ble med på landslaget for noen uker siden. Det er moro å se at de fortsatt spiller, disse Ragnarok-spillerne. Ok. Så, denne kampen her, for å bli med på landslaget i denne kampen her, så må du ha høyest mulig hits på utpost og tårn. Og det vil si at hvis du går bort til en av de andre sine baser, og slår på utposten som er her, der er utposten, den glowstone-blokken her. Hvis dere slår på den, der ser vi at det var en rød spiller som prøvde seg. Hvis dere slår på den, så får dere en hit. Hvis dere slår på den mye, så får dere flere hits. Og hvis du har flest hits når kampen er ferdig, så er du med på det norske landslaget i Ragnarok. Så jeg håper dere prøver å gå for utpostene nå, folkens. Det er det som er måten man blir med på det norske landslaget nå. Så sett i gang. Få masse hits på utpost og tårn. Etter dere har tatt ut utposten, så kan dere gå for tårnet. Der er det en gul spiller som prøver seg. Ah, det er morsomt å se. Skal vi se. Jeg kan se. Stony 00 ligger på førsteplass nå. Han som har 23 hits på utposten allerede. Er på gult lag. Og det er utrolig imponerende. 23 hits, det er utrolig mye egentlig. Skal vi se. Hvis jeg scroller litt lenger opp her, så ser jeg hvor mange liv de forskjellige basene og sånn har. Sånn. Så, nå var det den som tok igjen stående i 0-0, det var X, I'm dirty, tok igjen og har nå 33 hits på utpost, utrolig imponerende. Sykt, sykt gøy, skal vi se, outposten til grønn har bare 6 liv igjen. Det er imponerende, 6 hits igjen på den grønne sin utpost, så går den ned. Blå har 12 slag igjen, rød har 19, og gul har hele 36 slag igjen, så gult har flest liv, gult ligger ganske trygt an, men grønn har bare 6 liv igjen på utposten sin. Så det er litt skremmende for gult for gult lag da. Eller for grønt lag mener jeg, beklager. Men det er utrolig mange grønne spillere da, så det virker som de har forsvaret sitt i boks. Selv om de får seg jo inn på noen måter, hvis enten det er under eller på siden eller hvor som helst, og får noen hits, og det er det eneste som trengs nå. Det er bare noen få hits på denne grønne utposten her nå. Så går den ned. 3 hits! 2! En! Der! Utposten til grønn er ødelagt! Gratulerer til dere andre lag. Dere klarte å ta ut grønns utpost. Og den som ligger på førsteplass nå er X, I'm Dirty, som har 33 hits på utpost og tårn. Utrolig imponerende. Grønt lag har allerede mistet utposten sin. Fordi utposten har bare 50... har bare 50 liv nå. Så det går raskt, altså. Hvis man slår det på den, så går den raskt ned i liv. Og nå går det an for laget det her å ta tårnet. Det ser ut som folk prøver på det allerede. Der har vi dem. Stony 00 og 104M prøver seg. Mape 07 prøver seg også. De klarer å ta ut det tårnet. Easy! De samarbeider også, vet du. Boom! Tårnet til grønn ødelagt, og hele grønt laget er ute. Boom! Se alle de grønne som ble tatt ut. Imponerende, altså. Jeg har ikke sett noen spill som har gått så fort som det her før, tror jeg. Og nå er det blått lag som har færrest liv. Utposten deres ligger på kun 10 hits igjen. Så de må passe på litt. De må forsvare bra. Vi stikker bort til de blå. Se om det skjer noe der. Her har vi en gul som prøver å komme seg inn. X, I'm Dirty. Stony 00 har nå tatt igjen X, I'm Dirty. Så Stony 00 har 35 hits på utpost. Så den leder er på førsteplass nå. Blå sin utpost har 7 liv igjen. Det går så sinnssykt fort nå som vi oppfordrer til det. Imponerende.
Utrolig, utrolig kult. Jeg må bare komme meg inn. Sånn. Nå ser vi utposten ganske greit. Vi har et ganske greit forsvar da, hos blå. Det er morsomt, da ser vi tei i bakgrunnen. Åh, her kommer geita. Får den noe slag på utpost? Ja, det gjør han. Gjør han eller hun, jeg vet ikke. Boom, men. Blått forsvar, tar det ut. Easy peasy. Halla, romer 07. Hyggelig å møte deg, Stad. Utrolig, utrolig hyggelig. Gult lag, altså. De prøver seg. De får utrolig mange hits. Det er utrolig mange fra gult lag her. Så det er imponerende å se at dere er så aktive. Og så offensive, da, gult lag. Og dere er også det laget som har flest, eller som har mest liv på utposten deres. Så dere ligger ganske godt an, altså. Det kan man si. Exam Dirty kommer seg inn. Åh, klarer du å få noen hits? Kom igjen, kom igjen. Åh, nå er det ett liv igjen på utposten blå. Se hvor lite som er igjen. Åh, det er så sinnssykt. Et lite hit igjen på utposten blå nå, så går hele basen ned. Og da er det bare å ta ut tårnet, så er man... Så er blått lag ute. Enkelt og greit. Kom igjen, folkens, kom igjen. Exam Dirty ligger nå på førsteplass med 37 hits på utpost. Både førsteplassen og andreplassen er fra gult lag. Og det skjønner jeg egentlig, for det er gult lag som er det mest offensive her, virker det som. Men blått sin utpost har bare ett liv igjen. Kom igjen, det klarer dere. Boom! Der kommer gult lag og tar ut utposten i blått lag. Haha, så sykt, sykt imponerende. Ok, så da er det bare tårnet igjen. Skal se om de klarer å komme seg til tårnet. Stående i 0-0, ser jeg i hvert fall er der. Her har vi en Zumb som driver og forsvarer. Stående i 0-0 kommer opp. Kommer ikke helt opp, ser du så. Zumb prøver å forsvare tårnet sitt så bra som mulig, og det er kult å se. Hvordan kan man være med å spille? Da må du logge inn på serveren, og så må du gå inn på Ragnarok. Og så er det en svær portal der, og så vil du få informasjon når neste kamp starter. Exam Dirty er her. Men gå inn på Ragnarok-serveren, som er IP-en er ragnarok.nrksuper.no. Yes, gå inn på den. Se hvor mange gule spillere er. Det er helt sinnssykt mange gule spillere overalt her. Så hvis de klarer å ødelegge gulvet nå, så er det lite få slag som skal til oss før blått i tårn går helt ut. Boom! Geita, Exam Dirty, Ranky Studio, alle sammen. Og nå klappes det her. Hvorfor klappes det overalt? Tårnet til blått er overalt. De klapper fra tårnet nede. Det er det de gjør. De klapper fra tårnet til blått er nede. Imponerende av gult lag. Sinnssykt, sinnssykt bra jobba av gult lag nå. Og Exam Dirty ligger på førsteplassen med 41 hits på utpost. Og det er nesten helt utpost, helt alene. Så det er utrolig imponerende. Nå står det mellom rødt og gult her. Gult har 11 liv igjen på utposten sin, og rødt har 14 liv igjen på utposten sin. Så gult har faktisk færrest, eller har faktisk minst liv på utposten nå. Så det er en plutselig forandring. De hadde jo ganske masse liv ganske lenge. Men rødt lag, de koser seg bort på gult sin utpost her. Altså nå er gult 10 liv igjen på utposten sin. Flash on cash står og slår. Åh, nå kommer det flere fra rødt lag, og det spørs. Åh, nå tror jeg ikke gult sin utpost holder så veldig mye lenger, for nå, der vet du, utposten til gult er ødelagt, og nå er det bare tårnet til gult igjen, så er gult lag ute også. Og hvis rødt lag klarer å ta ut gult sin utpost, så er det rødt lag som vinner hele kampen. Og det er utrolig imponerende, men vi har allikevel 3 pallplasser som er til gult lag. Vi har en førsteplass som er stående i 0-0, som har 36 hits. Vi har Geita med 25 hits, og vi har Flash 2, 3, 4, 5 med 16 hits. Vi beskjed om at XM Dirty er fortsatt best. Hvor mange hits har XM Dirty? 38. Ok, XM Dirty hadde 38 hits, som betyr at hvis stående i 0-0 får 2 hits til, så ligger de helt likt. Så det er veldig spennende hvis Stony 0-0 kommer seg over til rød base uten å bli tatt ut. Så har den fortsatt en sjanse til å bli med på landslaget. Men det er XIM Dirty som ligger på førsteplassen. Med Stony 0-0 rett bak. Men gult lag passer på tårnet sitt veldig bra da. Så det er morsomt å se. Skal vi se om vi finner Stony 0-0. Nei, jeg mener jo Stony 0-0. Tippi, Stony 0-0, sånn. Åh nei, der ble Stony 0-0 tatt ut. Åh, synd for han hadde sjansen. Men han ble dessverre tatt ut. Sånn går det. Cyberplot koser seg med rødt lag.
Jeg tror ikke gult har så veldig stor sjanse til å ta ut de folka der, for hvis de beveger seg mot rød sin utpost, så blir de jo tatt ut. Det så utrolig stor sjanse for å bli tatt ut, med mindre man sniker seg inn på en, jeg vet ikke, på en veldig lur måte. Jeg kan ikke skjønne hvordan, men yes. Her har vi i hvert fall Samuel Plett, som allerede er på det norske landslaget i Ragnarok. Rolig sterk spiller, som vi bare kan trykke på han. Sånn, nå ser vi det han ser. Det litt gøy, så slipper jeg å gjøre noen ting. Kan bare sitte der og slappe av. Går til tårnet sitt og skal forsvare. Thor Shammer er over røsen utpost, og det litt spennende da. Hvis Thor Shammer slår ned der, så betyr det at alle de røde spillerne i det området går ut. Så da har de faktisk en sjanse til å få noen hits altså, på de røsen utpost. Hvis de bare holder seg i nærheten og venter til Thor Shammer har slått ned, og deretter bare sniker seg inn og får noen hits på den. Man må offre seg litt da, altså. Men hvis man har lyst til å gjøre det beste for laget sitt, så ja, det er mulighet for det, hvis man er veldig forsiktig. Yes. Rødt lag beveger seg mot gul base nå. Og Røsens fordel nå er at de ikke går ikke ut hvis de blir tatt ut, men de blir spawner igjen. Se gult tårn, hva er det du sa? Gult sitt tårn. Jeg fikk beskjed om at gult sitt tårn går ned da. Åh, Flash & Cash står her og slår på gult sitt tårn. Åh, klarer å ta 5 hits på de gult sitt post før Cyberpløtt tar han ut. Åh, det er spennende altså. Jeg håper for gult sitt lag at de klarer å ta ut... at de klarer å forsvare en god stund. Men jeg vil tro at rødt lag er ganske mye sterkere altså, hvis de samarbeider nå. Cyberblood står her alene og forsvarer, og nå kommer det kjempe mange røde spillere. Dette her er slutten for gult lag. Cyberblood er ute av spillet, og rødt lag har nå helt fri tilgang til de gule sitt tårn. Åh, imponerende. Skal vi se hvor lang tid det tar før de kommer seg gjennom her da. Jeg har forsvart bra med noen blokker og sånn. Her har vi frekvens 1, vi har Mexico, vi har The Waffle, og vi har... Der er tårnet til gult ødelagt, og... Lag Rødt vant. Gratulerer så mye med seieren. Men det er ikke Rødt lag som vinner kampen, sånn, vinner laget sin, eller vinner den norske klassen på Ragnarok. Slaget. Det er det ikke. Det er en fra gult lag som heter X. I'm Dirty. Hjertelig velkommen på det norske landslaget i Ragnarok. Du hadde flest hits. Du hadde 38 hits på utpost. Det er utrolig imponerende. Spesielt når det er så få hits som trengs for å ta ut en post. Det er nesten en hel utpost delt alene, altså. Så utrolig, utrolig imponerende. XM Dirty, velkommen til det norske landslaget. La oss gå tilbake til hubben og se om det skjer noe der. Boom! Ragnarok! Boom! Jo, skal vi finne rundt her. Fordi vi skal ha enda en kamp. Men først skal vi trekke ut. Så skal vi øpe den spilleren som har gjort det best på serveren, på Ragnarok-serveren, den siste uka. Fra forrige stream, som er da fredag. Har en spiller som har gjort det veldig, veldig, veldig bra den siste. Og spilleren skal vi bare røpe en gang. Han er kul 93. Hjertelig velkommen til norsk landslaget! Utrolig, utrolig kult. Skal vi se. Vi har noen statistikk på deg også. Du hadde best KD av alle, og du hadde totalt 179 games played. Og det er utrolig på dere. Det er utrolig mange spill, altså, på en uke. 79 games. Wow. Og du har tatt ut 2148 folk. Og det er helt sinnssykt. Og du ble kun tatt ut 350 ganger selv. Og det betyr en KD på 6,14. Så det er sinnssykt imponerende. Gratulerer XM Dirty med en plass på landet, og Adrian er kult på landet. Utrolig, utrolig morsomt å ha dere med. Da får dere og Kranken, og vi skal siste denne streamen. Yes! Så har vi en til. Og i denne kampen så er det ikke basert på hvor mange kills du får, men basert på hvor mange kills og hvor mange deaths du har. Altså, hvor ta ut og hvor selv. Klarer du å ta ut mange uten selv, så har du en god sjanse for å bli med. Skal vi
Så vi får statsen igjen och är det till den andra kampen. Okej. Det är många folk här i alla fall. Det är morsomt att se. Många Ragnarok i tabben här. Det är jättemånga Ragnarok som är här. Vi har Bad Star 437, vi har Cyberblood, vi har Flash and Cash, vi har It's Reap HD, vi har Nordic Studio, vi har Shadow Tan, Thai Horror Stories och Eggs I'm Dirty. Så otroligt kul att se att det är så otroligt många av er som spelar fortsatt. Arne, låt oss få lite Arne i chatten, folkens. Nice, det är många som skriver allerede. Det är otroligt galt. Så gratulerar Adrian, det är kul. Och Eggs I'm Dirty. Arne, da får vi opp på skjermen. Nydelig. Beautiful. Åh, nydelig. Ok. Jeg er klar for neste kamp, ja, altså. Er dere det? Fått døds Arne min. Klarer det, jeg sa? Ja, ok. Sånn. Jeg tror det noen finske folk som for alle dager vil skrive Arne rundt omkring. Så det godt, for det er samme bane som i Stad. Sånn her, og de fire tårnene, og pengespånerne i midten, har pengespånerne på siden her. Det er klare, folkens, til å spille en ny kamp. Og nå, som sagt, det er ikke basert på antall hits, det er basert på antall kills. Antall du har... Mange du har... Sitte her på TG og ha sånn her stream, da, det... Jag flyr lite grann runt och se om slit fram. Ser ut. Och visst är det någon ny. Se. Här har vi ja basen till ett dag. Det ser lik ut på alla sidorna. Posten här. Första etage kan man se då. Se. Så har vi tårnet här. Right here. Så hvis dere klarer å ta ut utposten, så er det bare å gå til tårnet. Sånn, har 50 liv. Jeg har 20 liv. Så det er ikke så veldig mange liv de forstår. Så det er bare å gå til dem. Selv om dette er basert på andre, så har jeg en vinner. Yes, jeg er klar for nettelling. 60 sekunder til vi starter, folkens. Jeg håper dere er klare. Jeg har mange i kampen i hvert fall. Så det er godt tegn. Jeg ser mange navnene på Ragnarok-spillere her også, eller Ragnarok. Jeg må snakke høyere, jeg beklager. Faller mikken min ut hele tiden? Åh, nei! Det er litt irriterende, da. Ok, jeg kan... Mikrofonen, dude. Åh, nei! Det er jo kjempekjedelig hvis den legger. Han bruker litt dårlig mikrofon, for det er mye bråk rundt han. Ja, det er nettopp derfor. Så dere trenger ikke å bekymre dere, for det kommer til å bli bra lyd neste stream. Men akkurat nå som jeg er på TG, så er det litt sånn... Ikke helt TV-kvalitet, kan man si. Men ja. Emba er noob, skriver chatten. Takk skal du ha. Good job, Emba. Emba. Nå kalte jeg meg selv for Emba igjen, det er gøy. Spill her i gang, let's go! Blått lag, skal vi følge blått lag nå da? Åh, det er så morsomt å se alle spillerne strømme mot midten. Det er kjempegøy, jeg elsker det. Funker jo nå, det gjør det. Nice, herlig en blå. Mikken funker bra, takk, romeren. Perfekt. Ja. Nice. Hvor sover du? Jeg sover i stolen min. Åh, det kan jeg vise nå. Jeg kan se nedover her, så skal jeg vise hvordan jeg sover. Fordi jeg har en sånn stol som jeg kan lene bakover. Can you do this? Det er så mye. Så kan jeg lene bak og sånn. Og sånn sover jeg på TG. Boom! Hvem er det som snakker så høyt ved siden av deg? Er det du? Du snakker ikke høyt. Jeg vet ikke. Ja, jeg tror ikke jeg kan høre deg, jeg vet ikke. Boom! Her har vi kjempemange forskjellige spillere. Det er rødt og gult lag, ser det ut som det er flest av. Så vi grønt lag litt under her også. Åh! To sammer, folkens. Det kan vi begynne om også. 399 for stol. Ja. Går den for 399. Ah, boom! To sammer går ned i midten. Åh, sykt gøy. Mange spillere som går ut der, altså. Tor Sammer, folkens, jeg må minne dere om det på nytt, oppe i linken opp i hjørnet der, så kan dere trykke på Tor Sammer, trykke på pilene for å flytte på siktet,
Og så slår Thor sammen ned hvert 60 sekunder, eller hvert minutt da. Aha. Ok. Det ser ut som blå sin utpost allerede har gått ned litt grann. Den har 46 liv igjen. Vi ser hva som skjer der. Det litt moro da. Se om det noen som her. Det en som står og forsvarer i hvert fall. Det fint å se. Jeg må bare sortere etter kill, skal vi se. Åh, fikk beskjed om å se på midten. Blir to sammen slående. Åh, let's go. Gå igjen. Der, åh, det var jo akkurat i midten, og sånn jakte i midten. Åh, all den gule, den gule teppetingen kom jo bort. Wow. Det gøy. Ok, så la oss se på statistikken her nå da. Vi har Badstar 437 på førsteplass. Med 14 som han har tatt ut, og kun blitt tatt ut en gang selv. Og så har vi Horror Stories på andreplass. Har tatt ut 9 stykker, og kun blitt tatt ut 2 ganger selv. Og så har vi på tredjeplass Frekvens 1. Og av de tre folka, så er det bare bare Frekvens 1 som ikke er på landslaget. Fordi Badstar og Horror Stories er allerede på landslaget. Så det er morsomt å se at de spiller, men det blir rart om de skal ha en til plass på landslaget. Det blir vanskelig å spille stykker samtidig. Så frekvens 1 ligger godt an. Bare fortsett sånn. Mange som koser seg midten, og selv om det er masse, selv om det er ødelagt, så får de tak i penger, altså. Har store kamper i midten. Noen som skriver her, Thor sammen mot blått. Skal vi prøve det, folkens? Ta Thor sammen mot blått lag. Åh, grønn sin utpost har jo blitt tatt ut kjempemye da. Den har jo kun 29 liv igjen. Wow! Det morsomt å se. Det jo kjempegøy. Markus AL står der og koser seg med grønn sin utpost. Men det to grønne spillere her. Som de ser piledriver og så står her. Ah, moro. Ah, det legger litt grann, skal vi se. Ok, der. Nå kom den tilbake. Nå kom jorden tilbake, skal jeg si. Kan du si Jonas? Flipp, flipp. Ja. Kul skim. Ja, tusen hjertelig takk. Kult lag er de som koser seg hos grønn i hvert fall. Det helt sikkert. Nå har grønn utpost 21 liv igjen. Deretter har vi rødt og blått, som har 45 av 46 liv igjen. Og det er jo nesten ikke tatt ut noen ting, men det er jo litt allikevel. Men det er grønt lag som ligger tynnst an nå. Etter målen, men ting kan endre seg. Når det er så få liv som skal til... Når det er så få liv på utpostene, så kan det endres fort. Det noen bak deg, ja det er det. Det mange folk overalt her på TG. Vi sitter i svære rader med PC-ene våre og spiller, så det noen bak meg, det noen foran meg, det på siden av meg, det folk overalt. Det morsomt å se, for jeg tror at bakken har... Ja, bakken jo helt borte i midten der. Thor Sammer slått så mye ned. Men det var noen som spurte om vi ikke kunne flytte Thor Sammer til blått lag. Jeg tror vi prøver på det. Folkens, kom dere til... Få Thor Sammer til blått lag. Chimirino spør hvor vi sitter. Jeg sitter på rad 56, sete 70. Og hvis dere kommer hit, så kan dere få Ragnarok t-skjorter. Så hvis dere har lyst på Ragnarok t-skjorter, så bare kom hit og hilse på oss. Veldig hyggelig. Skal vi se hvordan det går med de forskjellige utpostene og sånn nå. Det fortsatt grønn som ligger tynn sand. Og statistikken endrer seg litt grann. Vi har Badstar på førsteplass fortsatt. Som har tatt ut 25 stykker og blitt tatt ut 3 ganger selv. Og så har vi Mattnis Dahl, som ligger på andreplass. Og har tatt ut 21 folk og kunne blitt tatt ut 5 ganger selv. Så det er moro å ha en ny igjen på andreplassen. Skal vi se om vi finner han. Der, han er her. På grønt lag. Mattnis Dahl. Tatt ut 23 folk og blitt tatt ut 5 ganger selv. Moro. De koser seg i midten, det er der de får flest kills, for det er der det er flest folk.
Men nå blir han beskutt med piler og buer og overalt. Men klarer han seg? Det gjør han. Og får enda et kill. Gir seg rundt. Får han rank i studiet? Det gjør han. Og der har han to kills til i boks, men så falt han ned og døde. Den var kjip. Ja, ja. Her har vi Stone i 0-0 som gjorde det veldig bra i forrige kamp. Men nå er det ikke basert på hits lenger. Nå er det basert på antall kills og antall deaths. Vi ser hvor bra han gjør det i denne runden, da. Morsomt å se. Flere lag Ole kommer bak han. Får han ut. Åh, nei, klarer å bli tatt ut selv. Se hvor mange gule spillere som står her og poser seg på siden av den statuen her. Mattis Dahl har nå tatt ut 25 folk, og kunne blitt tatt ut 6 ganger selv. Imponerende. Vi har også Varm Kakao, som har en veldig, veldig bra kode. Har tatt ut 23 folk, og kunne blitt tatt ut, eller ikke blitt tatt ut noen ganger selv. Så det utrolig imponerende. Det en bedre kode, egentlig. Så hvis vi går bort til Varm Kakao, så kan vi se hvordan det går med dem. De står ganske langt unna midten, og skyter inn. Det sånn de får killsene sine uten å bli tatt ut selv. For da det ingen som rundt dem hele tiden. Da har de sjansen til å løpe unna nå. Nå forstår den. Der, ja. Varm Kakao. Så jeg står helt stille nå. Jeg tror den lagger. Vet ikke. Vi beveger oss videre i hvert fall. Her har vi Horror Stories, som en Ragnarokker. Veldig, veldig trygg spiller. Veldig, veldig flink. Da har vi Oliver Adventure. Jeg elsker at den heter Adventure. Det liksom... Når jeg ser Adventure, så blir det på en måte som et etternavn for meg, da. Så det morsomt å si at folk har samme etternavn. Så det gøy. Det utrolig gøy. Men du kul, tusen hjertelig takk for det. Jo, Emil, hvorfor kunne jeg ikke få en da jeg møtte deg? Jeg hadde ikke t-skjortene da, Romer. Det hadde vært så utrolig kult hvis jeg hadde visst at... Ja. Jeg hadde dem ikke akkurat da. Men, yes. Hvis jeg får sjansen en annen gang, så kan jeg gi deg da. Hvordan går det inn i shoppen? Godt spørsmål. Man trykker på T for å chatte og skriver skråstrekk S. Sånn går man inn i chatten. S. Ikke i chatten, men i shoppen. Viktig å få ting rett. Varm kakao. Koser seg fra avstand. Ligger fortsatt på en veldig trygg tredjeplass med antall kills. Men når det kommer til KD, så ligger han på en god førsteplass, vil jeg tro. For det en veldig, veldig god KD. Han har ikke blitt tatt ut noen ganger selv. Han eller hun, jeg skal ikke si for sikkert hva det er. Skal vi se. Men Varm Kakao koser seg i hvert fall. Litt i liv nå, tror jeg, ettersom... Bort. Nei, det så kult, sier det takk av en place. Det hyggelig å høre. Det grønt og rødt lag som i midten nå. Blått lag litt lenger bak her. Skal se hvordan det går med utpostene da. Vi har grønt lag som har 14 liv på utposten sin. Det hadde vært spennende å se om vi ikke klarer å få ut noen utposter også snart da. Så vi får litt resultater her i spillet. Og en ting som litt gøy å se da, at alle de beste spillerne nå, de fra grønt lag. Men det også grønt lag som ligger tynnst da når det kommer til utposten og sånn. Så hvis dere klarer å ta ut utposten og sånn, så tar du ut alle de beste spillerne. Så det er litt spennende, og vi har noen gule spillere som rundt den grønne basen her. Det blir spennende å se om de klarer å komme seg inn og igjennom forsvaret som de har laget. Vi har Monkey Oped, eller noe sånt. Som prøver å kjempe mot de grønne. Men de grønne i overtall, så det vanskelig. Her har vi piledriver også. Boom! Ah, ble tatt ut selv. Synd. Da har vi en liten Addiking som lister seg... der kommer Splatt. Splatty 07. Og finner Addiking. Men grønne sin utpost, de ligger tynt an, og røde sin utpost, de ligger også ganske tynt an. De har jo bare 19 liv igjen på utposten. Så det er rødt og grønt som de som har blitt angrepet mest. Det gøy å se. Vi har nå også Varm Kakao med flere kills enn Mattis da, så betyr at den både på andreplass når det kommer til KD, og når det kommer til antall kills. Så det morsomt å se. Antall som de har tatt ut. Her har vi Horror Stories. Kjempe mot Tai. Klarer å ta ut Tai også. Rank U Studio. De beveger seg oppover mot de gule.
Klarer de å ta dem ut? Eller blir de tatt ut selv? Skal vi se. De grønne i hvert fall flere. Fire driver blir også tatt ut, og grønne, de grønne dominerer jo når det kommer til angrep. Helt klart. Hvordan går det i basen? Vi ser. La oss bevege oss bort til røde basen, for der har også skjedd ganske mye. Stikker bort til dem og ser om det skjer noe mer. Her har vi utposten til rød. De har også ganske bra forsvart her. Men det er heller ingen spillere som angriper dem akkurat nå, da. Så, ja, ja. Nå ser jeg at Thor Sammer begynner å bevege seg mot blå base. Det er morsomt å se om vi klarer å få den helt bort til blå base, da. Hvis alle sammen kan trykke opp i linken på hjørnet der, den i-en opp i hjørnet, og trykke på Thor Sammer, så kan dere være med å trykke på pilene for å flytte på Thor Sammer. La oss flytte den over til blå base, folkens. La oss gjøre det. Alaima, så på streamen Thomas Adisa. Nice. Thomas er altså sitt bak meg her. Tok over streamen som når jeg var ute en tur i sted. Super Spekhogger, jeg elsker navnet ditt. End B. Klarer å ta et Super Spekhogger. Nå har vi flashet han kanskje på andre plass. Tatt ut 34 folk og kunne blitt tatt ut 2 ganger selv. Men varm kakao har fortsatt best KD. Og har fortsatt ikke blitt tatt ut den eneste gang selv. 33 stykker har varm kakao tatt ut. Der slo Thor Sammer ned, og nå beveger Thor Sammer seg mot blå base i full fart. Utrolig, utrolig kult å se. Jeg ser bare at liksom, det er en sånn en stripe her, hvor det har blitt tatt ut masse bakke og grunn, skal jeg si. Fordi Thor Sammer beveger seg sånn sakte, men sikkert mot blå base. Hæ? Er blå ut på satt? Oi, wow! Grønn også? Ok, det la jeg ikke merke til engang. Wow, blå utpost og grønn utpost er jo ute. What? Ja, det er gøy å se. Varm kakao ligger altså tynt an nå, men han har jo ikke blitt tatt den eneste gang foreløpig, så det er jo fullt mulig at den klarer seg en god stund i hvert fall. Gult ligger jo på en helt klar førsteplass når det kommer til utpost og tårnet. De har jo ikke blitt tatt noen ganger. De har jo ikke fått noen slag mot seg, i det hele tatt. Røsen utpost er på 18 slag igjen. Skal vi stikke bort dit og se hva som skjer der. Jeg tror det er de som kommer til å få mest trykk på seg nå, nå som det bare er gult lag igjen. De har jo noen i forsvaret da, som passer på. Det er gøy, la oss se om det beveger seg noen gule spillere mot der snart, da. Vi har en gul spiller der borte, en der. Og nå beveger gult seg sakte, men sikkert mot rød base her. Det er en rød spiller som er liksom i midten av alle de gule spillerne. Boom, der ble den tatt ut. Og nå kan gult lag bevege seg enda nærmere rød base. Beveger seg inn mot siden for å ta ut de som er der. Ok. Jeg vet ikke helt jeg skjønner ikke helt den taktikken, men ja. De har sikkert en plan for det, I guess. Jeg håper det. Fire driver 0-0 mot Shadow Crystals. Åh, tar stor skade nå. Kom igjen, fire driver. Shadow Crystals. Boom, tar ut fire driver. Easy peasy. Det er utrolig mange gule spillere nå, da. Utrolig, utrolig mange gule spillere. Så hvis de kommer seg inn i basen til det røde, så skal du se at det går fort, da. Det er morsomt å se her borte, da, hva som skjer her. Det er så mange røde spillere som prøver å liksom holde mot de gule spillerne, men gule spillerne bare pusher på, altså. Pusher på. Imponerende å se. Ok. Hvis vi ser fra de gule sitt synspunkt, da. Jeg tipper de prøver å komme seg til basen, men ettersom det er så mye pushing fra rød her også, så er det vanskelig. Hæ? Blått tårn er ødelagt. Det betyr at alle de blå spillerne gikk ut.
Bye bye, brottlag. Rødt lag klarer å holde dem unna, altså. Det imponerende å se. Jeg tipper gult lag bare må pushe enda mer nå. Jeg tipper de må samle seg litt og pushe sammen. Rød base. Hvis de klarer det, så... så tror jeg det stor sjanse for at de kommer seg inn i basen. Og dermed klarer å ta ut utposten. Se om vi kan se hva som skjer her også, da. Det fortsatt to stykker i forsvaret her som står her og passer på. Åh, det så morsomt å se alle de pilene som her. De skyter jo som gærninger alle sammen. Åh, de røde spillerne dominerer jo over de gule spillerne kommer til forsvar. Men allikevel så er gul utpost ganske safe. De har fått noen slag mot seg da, det har de. Og her kan vi se flash and cash med full diamond-rustning. Bam! La oss følge med på han. Han har en veldig god bue også. Jeg tror han har den beste bua. Det har han. Jeg ser det kommer flammer ut av pilene. Beveger seg mot grønn base. Er det noen grønne spillere igjen? Det er noen grønne spillere igjen. Går opp i grønt tårn. Er det noen grønne spillere her? Alle de grønne spillere er her. Ok. Moro å se. Klarer flashene kanskje å gjøre noe skade på de da? Se om... her er luringen. Skal ikke røpe alt for mye som, av det som skjer her nå. Der har vi flash and cash. Prøver å ta ut. Flash 2, 3, 4, 5. Klarer han det? Åh, det her er de siste spillerne på grønt lag. Og flash and cash er alene mot dem. Har en veldig bra bue og veldig, veldig trygt. Eller veldig trygg armor. Blelak Ole beveger seg ned, får noen skudd fra Flash & Cash. Det var ikke så lurt trekk. Ettersom Flash & Cash har den beste bua. Der! Det er Flash & Cash tatt ut. Synd. Men DVD 00 står her nede. Og skyter opp mot dem. Åh! Flash 2, 3, 4, 5 ble tatt ut. Nå betyr at det bare er to grønne spillere igjen. Og der ble også Playlag Ole tatt ut, og nå er han bare Nordic Studio alene på det grønne laget. Åh, spennende. Spennende. Der er Nordic Studio ute av spillet, og grønt sitt lag er helt ute. Ingen flere spillere, selv om tårnet står. Ok, jeg ser at det er veldig mange som beveger seg mot den grønne basen. Men det er jo ikke der det trengs folk. Det er jo rundt den røde og den gule basen at det trengs folk nå. Og hvis de gule har lyst til å vinne nå, så må de pushe mot røde sin utpost. Og motsatt, hvis de røde har lyst til å vinne, så må de pushe mot gul. Det ser ikke ut som det er så veldig mye press her akkurat nå. Det er jo ingen gul her. Der er det én gul. Her har vi Tai. Nice. Er alene mot alle de røde. Det tror jeg ikke kommer til å gå så veldig bra. Men vi har Foxy, en 6-2 her også. Tårnet til grønn ødelagt! Åja, ok. De var allerede ute fra før. Jaja. Kjekt å ta tårnet uansett, så har man litt systemet der. Nei, beveger seg rundt. Røsen ut på oss har lite liv. Hvis Tai får seg inn og får noen slag, så skal du se at... det her er gøy å se. Åh, så moro. Supercliff, yo, hva skjer? Oi, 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 oi. Tai mot Tiger Boy. Kommer det her til å gå bra da? Nei, nei, nei. Tai får folk fra alle vinkler. Boom. Røsen ut på oss står fortsatt 15 i VN. Men fortsatt ingen som pusher mot rød base, og det synes jeg er veldig rart.
Gult lag, vil dere ikke vinne? Hva det dere venter på? Det det her dere venter på. Venter på at alle skal samles. Og nå alle samlet. Og nå pusher dem mot det røde. Vær så snill, kom dere inn. Det klarer dere. Kom igjen, kom igjen. Gult lag. Nå to sammen på den gule utposten. Se. Der den røde utposten. Og det gule spillere rundt her. Jeg håper de kommer seg inn. Monkey på bed sier, jo, vi vil vinne. Ja, men det bra. Det bra å høre. Da vil jeg se enormt angrep fra dere start. Her har vi End B med full diamond-rustning. Se på rød base. Jeg ser på rød base. Folk beveger seg rundt, da. Det gjør de. Prøver, men ettersom de røde står i forsvar, så det vanskelig for dem. Det det. Vi ser på statistikken her nå, da. Vi har jo vi har noen som allerede på landslaget på førsteplass. Flash and cash. Og så har vi DVD00 med 43 kills og 10 deaths. Det en grei kode, det. Men fortsatt ikke bedre enn varm kakao sin kode. Og foreløpig så det varm kakao som leder, som kunne blitt tatt ut én gang. Det var når utposten deres var ute, så den gikk ut. Kakao gikk ut. Men rød sin base står uberørt ennå. Nei, nå skjer det ting på rød sin base. Det var noen slag på rød sin base nå, så jeg. Det morsomt å se. Det fortsatt noen som kjemper mot folk her. Men jeg vet ikke hvem de kjemper mot, fordi det jo ingen som står her. Jo, det det? Jeg ser dem ikke i hvert fall. Men utposten til rød har bare 7 liv igjen nå. Så kom dere inn, folkens, kom dere inn, gult lag. Kom dere inn i rødutposten, ta ut det siste av utposten. Så vinner dere dette her, easy. Tigerboy sier, alle tar gul. Det var meg, sier noobkrise. Gratulerer, utrolig bra jobba. Og gul sin utpost har også begynt å bevege seg litt nedover i liv nå. 36 liv på utposten. Men hvor de gule spillerne? Der kommer dem! Fullt av gule spillere. Kommer de seg gjennom, eller står de bare her og skyter på de røde? Står her bare og skyter på de røde. Hvis de prøver å løpe inn, så det større sjanse for at de klarer å komme seg inn til utposten. Her har vi to spillere som... Åh, tre spillere! Nå skjer det ting her! Det det her jeg har ventet på å se. Men de røde spillerne, det er så mange av dem! Jeg skjønner ikke hvor de kom fra engang! Jeg tror alle sammen gjemte seg inn i den lille basen her, og så bare tøyte dem ut når noen kom. Men nå det bare 3 liv igjen på den røde utpost, så da det... Da det bare for de gule å... Åh, se her! Dette spennende. Åh, dette veldig spennende. Tenk hvis denne spilleren får 3 små hits på den utposten. Det alt som trengs. Så går utposten ut. 2 små hits på utposten. 2 stykker. Det bare å hoppe ned og slå på utposten. Kom igjen, dere klarer det. Oi, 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 oi. Kom igjen. Åh, gul sin utpost. Gul sin utpost går også veldig fort ned nå. 13 liv igjen av den, men rød har fortsatt 2 liv igjen på utposten sin. Kom igjen. Gult lag, dere klarer det her.
Åh, se alle de gullspillerne som kommer inn her. Se på dem. Push in, folkens, dere klarer det. To hits er alt som trengs. Kom igjen, kom igjen. Ni liv igjen på gulls utpost. Der er utposten til rød utlagt. Åh, det er bare å kjappe seg til tårnet og ta ut tårnet også, så går hele rødt laget ut. Og det er allerede noen som slår på utposten her. Åh, det er bra taktikk. Utrolig, utrolig bra jobba. Rødt sitt tårn går ut nå veldig snart hvis ikke rød klarer å gjøre noe. Det gjør de ikke. Boom, der er tårnet til rød utlagt. Og vi har en vinner. Gult lag vant. Gratulerer så utrolig mye med seieren. Og vi har en... Ok, så vi har en vinner. Vi har spillere som har gjort det best i den kampen her, som hadde best KD av alle sammen. Varm kakao, velkommen til det norske landslaget. La oss gå tilbake til huben. Utrolig, utrolig bra jobba. Varm kakao har sett deg spille mye på Ragnarøksjøveren. Du har gjort det veldig bra, så det var på tide at du kom deg på landslaget. Utrolig, utrolig moro. Ok. Da tror jeg ikke det er noe mer vi skal... Vi skal se litt på hodene, de hodene som er rundt her. Det skal vi gjøre. Hvor... Det er bare plass til tre hoder til her. Nei, fire hoder til. Ok. Det er litt spennende, skal vi se. Men varm kakao, velkommen til det norske landslaget. Ragnarok, utrolig, utrolig morsomt å ha deg med. Vi skal få hodet ditt i denne... flotte, fantastiske sirkelen veldig snart. Og få hodene. Det var fint. Vi ser om det er mange... Vi har to Ragnarokere her nå. Nå kommer flere. Flash and Cash, It's Reap, Rocky, 2-2 AA, Shadow Tan. Nice. Se her! Her har vi skullene. Nice. Ok, vi har Skull of Adrian. Det er kul. Vi har Skull of Varm Kakao. De har samme skin. Er det noe som er feil? Kanskje? Jeg skinner, ok. Ja, flott. Nice. Så da har vi... X, I'm Dirty. Vi har Adrian er kul. Vi har Varm Kakao. Skal vi se, plassere. X, I'm Dirty. Boom! Der er du. Adrian er kul. Bam! Der er du. Og Varm Kakao. Vær så god. Velkommen til det norske landslaget i Ragnarok. Alle sammen. Alle tre. Utrolig morsomt. Jeg gleder meg til å spille med dere. Jeg håper dere kan komme til NRK-studiene den 14. april og bli med oss spille sammen på NRK mot finnene og forhåpentligvis få en revansj mot dem siden forrige runde av Ragnarok. Så det blir utrolig moro. Da kommer vi til å spille sammen der. Først på NRK, og så etter det så stikker vi til Gullstuen og er på Gullstuen. Så jeg håper at dere har lyst til å bli med på det. Og har muligheten til det. Og til neste uke, folkens, så vil jeg at dere skal spille veldig mye Ragnarok. Fordi, sånn som Adrian er kul her, han ble med på landslaget ved å spille veldig bra på serveren siden forrige fredag. Og det har du også spilt til, hvis du har lyst til å bli med på landslaget. Bare spill veldig bra på serveren, så er det mulig at du blir... er det mer vi skal... Ok! Det er morsomt. Ok, jeg fikk beskjed om at det er en påskeeggjakt i morgen på Ragnarøksjøveren, eller Survival. Det er på Survival-serveren. Hvis vi går inn på kompasset her og trykker på Survival, så ser dere det der. Det er en påskeeggjakt, så gå inn der i morgen og let etter påskeegg. Yes. Det var egentlig det for i dag, tror jeg. Så snakkes vi neste uke. Og fredag klokken 3. Neste uke blir neste Ragnarok-stream. Så jeg håper dere kommer og ser på det. Jeg håper at dere deltar. Snakkes i dag. Ha det bra, folkens. Ha det bra. Veldig, veldig, veldig bra spilt i dag. Vi snakkes. TG, signing out. Ha det bra.